Her kommer en utdyping av oppgaven peer review knyttet til vurdering for læring. Vanligvis så får du melding borte til høyre og gjøre når du har fått inn for eksempel peer review oppgaven. Da trykker du på den, så kommer du til dette skjermbildet. Her er det et eksempel med en tenkt oppgave. Til venstre får du da medstudentens oppgave, og til høyre skal du gi dine kommentarer. Jeg anbefaler to grep. Det ene er vis vurderingsveiledning. Hvis jeg klikker på det, så får jeg alle spørsmålene som jeg skal ta stilling til. Hvis jeg går her på disse tre prikkene, holder inne, så kan jeg dra denne vurderingskriterien litt større. Så må du lese gjennom oppgaven og gjøre den vurderingen du må gjøre. Og så går du gjennom og ser du har studenten gitt forslag til nivå av alle sju scenarioer. Og da velger du nei eller ja. Og da jobber du deg nedover her til å svare på alle de spørsmålene som er relevante. Og forhåpentligvis så ender studenten da opp med ja på alt sammen, og så trykker vi på lagre. Så i tillegg så skal vi ha en tilbakemelding muntlig på video. Og da går vi nederst på siden, og der står det til legg til kommentar. Og da går vi inn og klikker på dette ikonet, mediekommentar, trykker på den. Så spør muligens datamaskinen din om Canvas får lov til å bruke webkamera, og da sier du i tilfelle ja til det. Så trykker du inn her på skjermen på record, og da ser vi at det begynner å gå en liten klokke oppe til venstre, og vi ser et utslag på at jeg har riktig lyd som det skal være, og da vil vi at du skal gi en video-lydkommentar til din medstudent på oppgaven på generell basis, på hva du syns om oppgavebesvarelsen. Denne videoen bør være på ca. 3-5 minutter. Og når du er ferdig, da klikker du på skjermen på denne måten. Går litt og da ser vi at det begynner å gå en liten klokke oppe til venstre, og vi ser et utslag på at jeg har... Og så hvis det ble et bra opptak, så trykker man på save. Og da har man gått inn og kan få inn videoen på denne måten. Og når du har gjort dette med å fylle inn skjema og spille inn videokommentaren, så har du gjort den første jobben du skulle, og så gjør du tilsvarende på den andre medstudenten du skulle gi tilbakemelding på. Lykke til!